Leksjon 1. Skrivesaker entusiaster. Hei, Anna. Kan jeg spørre deg om noe? Jeg har virkelig begynt på skrivesaker i det siste. Å, det er så interessant. Jeg er en stor tilhenger av skrivesaker selv. Hva er det med det som du synes er fascinerende? Vel, jeg elsker bare mangfoldet av penner, notatbøker og annet kontorrekvisita. Det er noe så tilfredsstillende med å finne den perfekte pennen eller notere ting ned i en fin journal. Jeg forstår helt. Skrivesaker kan være en slik kilde til glede og kreativitet. Har du noen favorittmerker eller gjenstander du har oppdaget? Definitivt. Jeg er virkelig interessert i dette ene japanske pennfirmaet. Blekkstrømmen deres er bare utrolig. Og jeg fant nettopp denne fantastiske lærbundne notatboken som har blitt min favoritt for alle notatene mine. Det høres fantastisk ut. Jeg vil gjerne se brevpapirsamlingen din en gang. Kanskje vi til og med kan dra på en liten brevpapirshoppingtur sammen. Det er en god idé. Jeg vil mer enn gjerne vise deg samlingen min. Og en shoppingtur høres fantastisk ut. Jeg vedder på at vi kunne finne noen ekte perler. Fantastisk. Jeg kjenner den perfekte lille papirbutikken i sentrum som har de mest unike forsyningene av høy kvalitet. Vi må planlegge et besøk snart. Fantastisk. Jeg kan ikke vente. Dette kommer til å bli så gøy. Jeg elsker å ha noen å nøte om skrivesaker med. Meg også. Det er alltid mer spennende å dele en lidenskap som dette med en entusiast. Dette kommer til å bli en flott bindingsopplevelse. Absolutt. Greit. Jeg lager allerede mentalt en liste over alle tingene jeg vil sjekke ut i butikken. Dette kommer til å bli episk. Jeg kan fortelle at du er veldig spent på det. Dette kommer til å bli en flott tid. Jeg gleder meg til det, John. Fantastisk. Jeg også. Ok. Jeg skal begynne å planlegge brevpapireventyret vårt. Vi ses senere, Anna. Leksjon 2. Reisearrangementer. Hei, Anna. Jeg er spent på turen. Jeg skal gjøre mitt beste for å få plass til den ekstra bagasjen du nevnte. Hei, John. Takk. Jeg setter pris på det. Hvor lenge skal du bli? Jeg skal være der i en uke. Jeg vil utforske så mye som mulig. Det høres perfekt ut. Har du en liste over steder du vil besøke? Ja, jeg planlegger å se de historiske stedene og kanskje noen lokale markeder. Gode valg. Lokale markeder er fantastiske for å oppleve kulturen. Nøyaktig. Jeg gleder meg til å prøve litt gatemat. Har du noen anbefalinger? Prøv absolutt de lokale spesialitetene. De smaker ofte bedre fra gateselgere. God idé. Jeg skal holde øye med populære matboder. Blir du med meg på noen del av tur? Jeg skulle ønske jeg kunne. Jeg har forpliktelser her, men jeg vil være med deg i ånden. Jeg skal dele mange bilder slik at du kan føle at du er der. Jeg ville elske det. Det blir gøy å se alt gjennom øynene dine. Sikkert. Jeg skal også føre en reisedagbok, så jeg kan huske alle detaljene. Det er en god idé. Det blir hyggelig å se tilbake på disse minnene senere. Nøyaktig.
Jeg skal få mest mulig ut av det og dele hvert eventyr med deg. Leksjon 3. Visjoner om styring. Hei, Anna. Jeg har tenkt mye på regjeringens rolle i det siste. Hvordan tror du en ideell regjering bør se ut? Det er et fascinerende og komplekst spørsmål, John. Jeg vil si at en ideell regjering bør være en som tjener folket og fremmer det felles beste. Kan du utdype det litt? Hvilke spesifikke egenskaper eller prinsipper vil du si er viktige? Vel, jeg mener en regjering bør være gjennomsiktig, ansvarlig og fokusert på innbyggernes behov og velvære. Det skal beskytte individuelle rettigheter og friheter. Ok, det gir mening. Så vil du si at ting som demokrati, rettssikkerhet og beskyttelse av menneskerettigheter er sentrale elementer. Absolutt. Dette er alle viktige komponenter i god styring etter min mening. Regjeringen bør også være lydhør overfor folkets vilje. Jeg skjønner. Og hva med ting som effektivitet og pragmatisme? Hvor viktige er disse faktorene? Også veldig viktig. En effektiv regjering bør være i stand til å ta beslutninger og gjennomføre politikk på en rettidig, praktisk måte. Interessant. Så det handler ikke bare om de høye idealene, men også mutterne og boltene til å styre kompetent. Nettopp. Retorikken og visjonen må matches av evnen til å gjennomføre og levere resultater for innbyggerne. Det er et godt poeng. Det er en delikat balanse mellom prinsipper og pragmatisme. Nøyaktig. Den ideelle regjeringen bør legemliggjøre begge deler, opprettholde kjerneverdier samtidig som den er en godt oljet, funksjonell maskin. Fascinerende. Du har gitt meg mye å tenke på når det gjelder hva som er virkelig effektiv styring. Jeg er glad jeg kunne gi litt ettertanke, John. Det er et komplekst tema, men et viktig tema å slite med. Definitivt. Ok, jeg skal tenke på disse ideene om god regjering litt mer. Takk for den innsiktsfulle diskusjonen. Når som helst, John. Jeg liker å utforske disse store spørsmålene sammen med deg. Gi meg beskjed hvis du har andre tanker du vil pakke ut. Vil gjøre det? Ok. Tilbake til å tenke på det perfekte styresystemet. Vi ses senere. Leksjon 4. Demokratiets varige drøm. Hei, Anna. Jeg lurte på om du hadde noen tanker om demokratiets tilstand i landet vårt. Absolutt. John. Som borger tror jeg dypt på den demokratiske prosessen og den varige drømmen den representerer. Jeg er enig i at det er en så grunnleggende del av vår nasjonale identitet, men noen ganger føles det som om drømmen er truet. Du reiser en gildig bekymring. Demokrati krever konstant årvåkenhet og engasjement fra folket. Men jeg tror fortsatt på denne nasjonens fremtid. Det er betryggende å høre. Tror du det er spesifikke måter vi kan jobbe for å styrke og beskytte våre demokratiske institusjoner? Vi må ikke bli selvtilfredse. Vi har alle et ansvar for å være aktive deltakere i den demokratiske prosessen. Hva er dine tanker om dagens politiske diskurs? Det har absolutt blitt mer polarisert og splittende de siste årene. Men jeg tror fortsatt at vi gjennom åpen og respektfull dialog kan finne felles grunnlag.
Det er et godt poeng. Å finne måter å bygge bro over skillelinjer og fokusere på våre felles håp for landet er så viktig. Absolutt. Selv når vi er uenige, er vi alle sammen i dette som amerikanere. Å gå på kompromiss og samarbeide er nøkkelen. Jeg er enig. Å opprettholde den følelsen av nasjonal enhet, selv i møte med forskjeller, er avgjørende for helsen til vårt demokrati. Nøyaktig. Hvis vi mister våre demokratiske idealer og vårt felles engasjement for dette landet av sine, så er drømmen vi tror på i fare. Godt sagt. Greit, dette har vært en veldig tankevekkende diskusjon. Anna, mye å tenke på når det gjelder tilstanden til demokratiet vårt. Jeg er glad vi kunne ha en meningsfull utveksling, John. Å holde disse samtalene i gang er så viktig. Fremtiden er i våre hender. Absolutt. Ok. Tilbake til å tenke på den varige kraften i den demokratiske prosessen. Vi ses senere. Leksjon 5. Omfavne lokale retter. Hei, Anna. Jeg ville plukke hjernen din om noe. Når du reiser, gjør du et poeng å prøve det lokale kjøkkenet? Absolutt, John. Jeg anser alltid å utforske det lokale kjøkkenet som et av høydepunktene på enhver tur jeg tar. Jeg er enig. Det er en så fantastisk måte å fordype deg i kulturen og få en ekte smak av et sted. Definitivt. Smakene, ingrediensene og tilberedningsmetodene kan virkelig gi deg så verdifull innsikt i et reisemål. Helt og fullt. Har du noen favorittretter eller kulinariske opplevelser du har hatt mens du er på reise? Det er et tøft spørsmål. Jeg har hatt så mange fantastiske matopplevelser, men en som virkelig skiller seg ut var gatematscenen i Thailand. Det høres utrolig ut. Hva slags retter fikk du prøve der? Alle slags deilige karriretter, nudelretter og grillet kjøtt og sjømat. Smakene var bare så levende og unike. Det høres helt appetittvekkende ut. Jeg vedder på at atmosfæren ved å utforske gatebodene bidro til opplevelsen også. Absolutt. Energien og kjas og mas på nattmarkedene var bare uforglemmelig. Det føltes virkelig som et angrep på sansene på den beste måten. Jeg kan forestille meg. Det er den typen kulturell fordypning som du bare ikke kan gjenskape noe annet sted. Nøyaktig. Å prøve det lokale kjøkkenet er en så integrert del av å forstå et nytt sted. Det er et vindu inn i hjertet og sjelen til kulturen. Jeg elsker det perspektivet. Det får meg til å planlegge min neste tur rundt og oppdage de regionale spesialitetene. Du bør absolutt gjøre det, John. Kulinarisk turisme er så givende. Du kommer bort med en så dypere takknemlighet. Fantastisk. Jeg er overbevist. Ok. På tide å begynne å undersøke de beste foodie-destinasjonene på reiselisten min. Høres ut som en plan. Gleder meg til å høre alt om dine fremtidige kulinariske eventyr. John, bon appétit. Haha, skal gjøre det. Greit. Tilbake til min matdrevne reisedrøm. Vi ses senere, Anna. Leksjon 6. Investering i bærekraft. Hei, Anna. Jeg ville få tankene dine om noe. Tror du det er verdt å investere i mer bærekraftige forretningstilbud?
Det er et viktig spørsmål, John. Jeg tror overgang til mer bærekraftig praksis er avgjørende, både for miljøet og for langsiktig konkurranseevne. Jeg er enig. Det virker som om flere og flere forbrukere krever miljøvennlige produkter og tjenester i disse dager. Definitivt. Bærekraft er i ferd med å bli en nøkkelfaktor som bedrifter må vurdere for å holde seg relevante og attraktive for sine målmarkeder. Det gir mening. Så etter din mening, hva er noen av de viktigste fordelene med å investere i bærekraftige tilbud? Vel, det er selvfølgelig miljøfordeler, som å redusere karbonfotavtrykk og ressursbruk. Men det er også kommersielle fordeler. Slik som, jeg er nysgjerrig på å høre mer om forretningssaken for bærekraft. Ting som forbedret merkevareomdømme, kostnadsbesparelser fra effektivitetsgevinster og muligheten til å utnytte voksende grønne forbrukersegmenter. Ja, jeg skjønner. Det er virkelig innsiktsfullt. Det handler ikke bare om å gjøre det rette, men også å posisjonere virksomheten for langsiktig suksess. Nøyaktig. Bærekraft er ikke bare en god ting å ha. Det blir et strategisk imperativ for selskaper som ønsker å forbli konkurransedyktige. Det er et flott poeng. Så tror du de fleste bedrifter holder tritt med dette skiftet, eller er det fortsatt mange etterslepte? Jeg vil si at det er en blanding. Noen bransjeledere omfavner virkelig bærekraft, mens andre fremdeles tar fatt på. Men presset for å gå grønt kommer bare til å øke. Interessant. Vel, dette har gitt meg mye å tenke på når det gjelder å ta hensyn til bærekraft i forretningsplanlegging og investeringsbeslutninger. Jeg er glad jeg kunne gi et nyttig perspektiv, John. Det er en kompleks sak, men en som er avgjørende for fremtiden til økonomien og planeten. Absolutt. Ok. På tide for meg å dykke dypere inn i bærekraftige forretningsmodeller og beste praksis. Takk for den innsiktsfulle chatten. Leksjon 7. Tilberedning av en deilig salat. Hei Anna, jeg tenker på å lage en fin salat til lunsj i dag. Har du noen tips? Absolutt, John. Jeg hjelper deg gjerne med å sette sammen en deilig og næringsrik salat. Flott. Hva slags ingredienser liker du vanligvis å inkludere i salatene dine? Vel, jeg starter alltid med en base av sprø grener, ting som spinat, rucola eller blandede grener. Så liker jeg å legge til noen knasende grønnsaker. Ok, det gir mening. Hva slags grønnsaker vil du anbefale? Ting som hakkede agurker, paprika, gulrøtter og cherrytomater fungerer veldig bra. De tilfører god tekstur og smak. Avokado høres deilig ut. Og hva med ost? Har du en favorittost å bruke i salater? Jeg elsker et godt dryss smuldret feta eller strimlet cheddar. Kremigheten og saltheten kompletterer virkelig de andre smakene. Fantastisk. Alt høres utrolig ut. Ok. Jeg blir sulten bare å tenke på det. Haha, jeg er sikker på at hvilken salat du setter sammen vil være helt deilig, John.
Bare ikke glem å hogge alt pent opp. Bra samtale. Må sørge for at alt er blitt stort og lett å nyte. Ok, på tide å hogge. Høres ut som en plan. Jeg gleder meg til å høre hvordan salaten din blir. Gi meg beskjed hvis du trenger andre tips underveis. Vil gjøre det. Takk, Anna. Ok. Tilbake til oppdraget mitt med å hakke grønnsaker. Vi ses senere. Leksjon 8. Det mystiske skapet. Hei, Anna. Kan jeg spørre deg om noe rart? Jeg tror det kan være noe i skapet mitt. Herregud, virkelig? Hva mener du, John? Har du sett eller hørt noe mistenkelig der inne? I går kveld trodde jeg at jeg hørte en lyd fra skapet, så jeg gikk for å undersøke. Men da jeg åpnet den, var det ingenting der. Så nysgjerrig. Så eller følte du tilfeldigvis noe annet uvanlig med skapet? Egentlig ikke. Jeg bare sto der og stirret på det en stund, i håp om å få et glimt av hva som måtte være der inne. Det er litt nervøst. Har du hatt noen andre merkelige opplevelser med det skapet før? Ikke som jeg kan huske. Det har bare vært et vanlig skap frem til i går kveld. Jeg begynner å lure på om jeg bare forestilte meg ting. Vel, jeg vil ikke avvise det så fort, John. Våre sanser kan noen ganger plukke opp ting vi kanskje ikke helt forstår. Det er sant. Kanskje det er noe mer som skjer med det skapet enn det som ser ut. Jeg skulle bare ønske jeg visste hva det var. Jeg forstår din nysgjerrighet og bekymring. Har du vurdert å holde øye med det nærmere, kanskje til og med sette opp et kamera? Det er en god idé, faktisk. Jeg kan prøve å overvåke det diskret for å se om noe skjer. Da ville jeg i det minste ha noe bevis. Nøyaktig. Det er alltid bedre å nærme seg denne typen mysterier metodisk, i stedet for å la fantasien løpe løpsk. Du har rett. Greit, jeg skal sette opp en liten overvåkingsoperasjon for skapet. Forhåpentligvis kommer jeg til bunns i dette. Det er jeg sikker på at du vil, John. Bare vær forsiktig og hold meg oppdatert på hva du oppdager. Dette høres ut som ganske spennende mysterium. Vil gjøre det, Anna. Ok. Tilbake til oppgavene mine med å se på skapet. Vi ses senere. Leksjon 9. Bekjempelse av moralsk forfall. Hei, Anna. Jeg ville få tankene dine om noe som har tinget tankene mine i det siste. Selvfølgelig. John, hva har plaget deg? Jeg er her for å lytte. Vel, jeg har vært bekymret for tilstanden til vårt moralske klima. Vet du, det føles bare som om det er så mye forfall og korrupsjon. Jeg skjønner hva du mener. Det kan være nedslående å være vitne til erosjonen av etiske standarder i samfunnet. Nøyaktig. Og det handler ikke bare om høyprofilerte skandaler, det er også de små tingene, den tilfeldige ignoreringen av rett og galt. Det er en dyp observasjon, John. Råten starter ofte med de små kompromissene, normaliseringen av uetisk oppførsel. Nettopp. Det er som om hele det moralske grunnlaget smuldrer, og det bekymrer meg dypt om fremtiden. Jeg deler din bekymring.
John. Det er et komplekst problem uten enkle løsninger, men vi må ikke miste håpet. Så hva tror du kan gjøres? Hvordan går vi frem for å gjenopprette en sterkere moralsk fiber i samfunnet våre? Vel, jeg tror det begynner med at hver enkelt av oss tar personlig ansvar, og leve med integritet og sette et positivt eksempel. Det gir mening, men hvordan får vi andre til å følge etter? Det føles som en oppoverbakke mot tidevannet av moralsk forfall. Du tar opp et gildig poeng. Det vil kreve en samordnet innsats på flere fronter, utdanning, samfunnsengasjement og holde ledere ansvarlige. Du har rett. Det kommer til å kreve en flersidig tilnærming, men jeg er overbevist om at det er en kamp verdt å ha. Absolutt. John, helsen i samfunnet vårt avhenger av det. Vi må være villige til å stå opp for det som er riktig, selv når det er vanskelig. Jeg er helhjertet enig. Ok, du har gitt meg mye å tenke på når det gjelder hvordan jeg kan være en del av løsningen. Jeg er glad jeg kunne gi noen nyttige perspektiver, John. Det er en pågående kamp, men jeg tror vi kan vinne hvis vi jobber sammen. Definitivt. Ok. På tide for meg å tenke på måter jeg kan bidra til å gjenoppbygge vårt moralske grunnlag. Takk for praten, Anna. Når som helst, John. Jeg er her hvis du noen gang vil fortsette denne viktige diskusjonen. Ønsker deg det beste i din innsats. Setter pris på det. Ok. Tilbake til å tenke på mutterne og boltene til moralsk fornyelse. Vi ses senere. Leksjon 10. Forestill deg alternative fremtider. Hei, Anna. Jeg leste en historie her om dagen som virkelig fikk meg til å tenke. Forfatteren forestilte seg hvordan hennes eget liv kunne ha vist seg annerledes. Det er et fascinerende konsept, John. Jeg kan se hvordan det å utforske alternative livsstier kan være en tankevekkende øvelse. Nøyaktig. I historien lurer forfatteren på hva om besteforeldrene hennes hadde tatt forskjellige valg. Hvordan hennes livsbane kan ha endret seg som et resultat. Jeg skjønner. Det er spennende å vurdere hvordan de tilsynelatende små beslutningene våre forfedre tar kan ha en så dyp innvirkning på våre egne liv. Absolutt. Forfatteren dykker virkelig inn i hva om besteforeldrene hennes hadde bodd i hjemlandet i stedet for å immigrere? Hva om de hadde valgt forskjellige karrierer? Det må gi litt overbevisende lesning. Det er utrolig hvordan livene våre kan formes av faktorer helt utenfor vår kontroll. Definitivt. Forfatteren maler virkelig et levende bilde av hvordan livet hennes kunne ha utfoldet seg på radikalt forskjellige måter. Jeg kan forestille meg at det ville være både fascinerende og litt foruroligende, å tenke på hvordan hele din eksistens kan ha blitt endret. Nøyaktig. Det får deg nesten til å lure på, er vi virkelig forfatterne av våre egne historier, eller følger vi bare veien som er lagt ut for oss? Det er et dypt filosofisk spørsmål, John. Jeg antar at det kommer an på hvor mye handlefrihet og fri vilje du tror vi har som enkeltpersoner. Riktig. Nøyaktig. Forfatteren ser ut til å slite mye med det, utforske spenningen mellom skjebne og selvbestemmelse. Det høres ut som en tankevekkende utforskning av den eldgamle debatten. Jeg kan se hvorfor det virkelig ville få deg til å reflektere over naturen til din egen livsreise.
Definitivt. Det har fått meg til å tenke mye på tilfeldighetens og omstendighetenes rolle kontra våre egne valg og handlinger. Det er slike store spørsmål som virkelig kan fange fantasien. Jeg vil være nysgjerrig på å høre mer om dine egne refleksjoner om saken. Helt sikkert, det har gitt meg mye å tenke over. Ok, på tide å dykke tilbake i den historien og fortsette min egen, hva om, reise. Høres ut som en plan, John. Nyt dine litterære utforskninger, og ikke nøl med å dele mer av innsikten din med meg. Vil gjøre det? Takk, Anna. Ok, tilbake til å forestille seg alternative fremtider. Vi ses senere. Leksjon 11. Kunsten å lytte. Hei, Anna. Jeg ville få tankene dine om noe. Hva tror du er nøkkelen til effektiv kommunikasjon? Det er et innsiktsfullt spørsmål, John. Etter min mening er grunnlaget for effektiv kommunikasjon aktiv lytting. Jeg skjønner hva du mener. Så det handler ikke bare om høyttalen, men virkelig å fokusere på å forstå den andre personen. Nøyaktig. Altfor ofte er folk så opptatt av å formulere sitt eget svar at de ikke virkelig lytter til det som blir sagt. Du gjør et godt poeng. Jeg antar at det er altfor lett å bli fanget opp i våre egne perspektiver og agendaer. Definitivt. Men når vi gjør en innsats for å sette våre egne skjevheter og forutsetninger til side, og virkelig fokusere på den andre personen, det er da kommunikasjonen blir så mye mer effektiv. Det gir mening. Så hva innebærer aktiv lytting utover bare å være stille mens den andre personen snakker? Vel, det innebærer ting som å opprettholde øyekontakt, stille avklarende spørsmål og omskrive for å sikre at du har forstått riktig. Jeg skjønner. Det er alle gode teknikker. Det handler om å være fullt til stede og engasjert, i stedet for bare passivt å høre ordene. Nettopp. Aktiv lytting viser at du verdsetter den andres perspektiv og gjør en samlet innsats for å koble til. Det er et veldig viktig poeng. Det viser respekt og bygger tillit i forholdet. Absolutt. Og når begge parter forplikter seg til å virkelig lytte, åpner det døren for mye mer meningsfulle, produktive utvekslinger. Jeg kan se hvordan det ville være viktig, spesielt når man diskuterer komplekse eller sensitive emner. Nøyaktig. Aktiv lytting er en ferdighet som krever øvelse, men gevinstene når det gjelder klarere forståelse og sterkere forbindelser er enorme. Det er en fin måte å si det på. Ok, jeg skal gjøre en bevisst innsats for å jobbe med mine aktive lytteferdigheter fremover. Fantastisk. John, jeg er sikker på at du vil se fordelene i dine personlige og profesjonelle forhold. Gi meg beskjed hvis du har andre spørsmål. Vil gjøre det. Takk, Anna. Ok, på tide å sette disse aktive lyttetipsene ut i livet. Flott. Kos deg med øvelsen. Effektiv kommunikasjon er en så uvurderlig livsferdighet. Avtalt. Vi ses senere, Anna. Leksjon 12. Treningsrutine avslørt. Hei, Anna. Jeg ville spørre deg om din typiske treningsrutine på treningsstudioet. Hva pleier du å gjøre? Flott spørsmål, John. Vel, jeg starter vanligvis med litt cardio,
kanskje 20–30 minutter på tredemølle eller elliptisk for å få pulsen opp. Ja, jeg skjønner. Det er en god måte å varme opp på. Og etter cardio, hva går du vanligvis videre til? Deretter fokuserer jeg på styrketrening. Jeg liker å gjøre en blanding av frie vekter og motstandsmaskiner for å jobbe med forskjellige muskelgrupper. Interessant. Hva slags styrkeøvelser synes du er mest effektive? Jeg liker virkelig å gjøre knebøy, lunges og markløfter for å jobbe underkroppen min. Og for overkroppen skal jeg gjøre ting som bicepskrøller, skulderpresser og radder. Det høres ut som en godt avrundet rutine. Inkluderer du også noe kjerne- eller fleksibilitetsarbeid? Definitivt. Jeg sørger alltid for å avslutte treningen med noen kjerneøvelser som planker og AB crunches. Og jeg prøver å strekke meg grundig også. Det gir mye mening. Å opprettholde fleksibilitet og kjernestyrke er så viktig for generell kondisjon. Det har du rett. Det handler om å lage et balansert program som treffer alle store muskelgrupper og aspekter av kondisjon. Absolutt. Og opplever du at rutinen din varierer mye fra dag til dag, eller holder du deg til en ganske konsistent plan? Jeg vil si at det er litt av begge deler. Jeg har en generell struktur som jeg følger, men jeg vil ofte blande opp de spesifikke øvelsene for å holde ting interessant. Det er en flott tilnærming. Variasjon er nøkkelen til å holde deg motivert og utfordret under treningsøktene dine. Nøyaktig. Og jeg opplever at å bytte ting opp også hjelper til med å forhindre platåer og sikrer at jeg kontinuerlig utvikler meg. Utmerket poeng. Ok, du har gitt meg mye god innsikt i en effektiv treningsrutine. På tide å jobbe med å lage min egen plan. Fantastisk. John, jeg er glad jeg kunne gi noen nyttige tips. Gi meg beskjed hvis du har andre spørsmål når du får treningsrutinen din ringt inn. Vil gjøre det. Takk, Anna. Ok. Tilbake til treningsforskningen og planleggingen min. Vi ses senere. Vennligst abonner, liker og del kanalen vår. Din støtte hjelper oss med å lage mer flott innhold. Takk skal du ha.